Hei og velkommen til Automedion. Nå har vi hatt veldig lite biler I det siste. Så vi kjører på etter vei og finner oss en bil. Så skal vi nå se at det ikke noe til stede, så vi bare kan filme. Det det som planen vår for I dag. Ja, hvor vi her nå? Jeg har ikke aning hvor vi. Vi tok den til høyre, og så tok vi til venstre, og så kjørte vi rundkjøring, og så vi nå bare her. Ja, litt sånn øde. Blå tur, må jeg si. Vi bare kjører og nesser her. Det jo noen biler. Det står sånn at huset. Ja. Fisk, fremstår det. Der fremstår det, så kapper vi den. Å, høy! Reportasje av hvordan hunden fungerer. Å faen, stor hund der. Volvo. Må jo være litt stille nå. Vi først bare ser at det ikke noe her. Det her ser ut som en Volvo. Vi vet da ikke hvor vi her. Vi kjørte oss litt vild, så, men vi fant en bil her. Det det som hovedplanen. Så hvor vi her, det ikke godt å si. Vi kan jo... Ser ut som vi får oss en Volvo V70 der. Fint. Har du bilder åpne? Tror jeg kan fikse. Stikk! Det her er det bra. Nei, bare å låse opp. Ja, det blir kult. Låse den seg opp. Skal du gi på andre siden? Ja, ja, men låse den seg opp der. Ja. Vi ser da hva vi har fått oss I dag. En V70. Skinnsatt og dashbord I skinn. Og... Den har jo nødlys. Justering varme på hver side, det her ikke dårlig. Det vil si at det to varmesoner I bilen. Så at, jeg kan si at jeg vil ha det varmt. Jeg vil ha det kaldt. Så får jeg det varmt, og han får det kaldt. Jeg vil ha mye luft. Han vil ha lite luft. Ja, der har vi et problem. Der krangler vi. Men han kan jo få aircondition siden han liker det kaldt. Ja. Ja, det skikkelig spiller her. Og... Ja. Ha! Automatisk, da. Se her. Rød overledning. Oi, den var jo skikkelig. 150 ampers. Steike. Skal tro han har en mektig anlegg. Oi. Det jo scenanalys her. Ja, scenanalys. Ja, som sagt, her Volvo V70. Det bare nøkler. Ja, da. Og... Hvilken modell? 98? 98 modell. Volvo V70, 98 modell. Slagvolum. 2435. 2,5 liter med andre ord. Bensin her. Det bensin. Effekten på 106 kW. 170? 173? Ja, noe sånt. Jo, 170. 170? Nei, nå. Jeg vil ha sagt 150. Nei, det mer. Nei, ikke mer. 170? Jo. Nei. Nei. Ja, ok. 170 hester. Ja, til at totalvekt. Ja, 1990. Det jo ikke så verst. Taklast, 100 kilo. Nei, vi får gå litt videre. Ja da. Det jo lys her nede. Ja. Lys her, helt nede her. Ja, tror jeg. Der har vi fått lak igjen. Det sånn kamelon da. Ja. Du ser han lyser, så han brun og fin. Så stiller jeg her og ser nedover, så blir han faktisk litt lilla. Vet du om du ser det på kamera? Ja.
Det är pina fint det. Oj. Dubbel överliggande kamaxling. Med Volvo märke. Han har brukt lite pengar på den bilen här. Ja. Det här är ju väldigt lätt att se att det är femcylindrar. Väl märker här på insugssidan. Ja, men du har fem där så är det så regel fem. Ja. Servo. Olja. Olja, den är där. Såg den rusten ut. Jo det. Han har stått ut. Han har fyllt rusten olja. Köpt på IKEA. Det är så bra. Nej då. Hopp, det här var stor plats. Pinnen sätter V8 där. Här kan du sätta en V8 där. Därför var det ju inte något mer. Nej. Han är helt säkert inte sörpad. Nej, garanterat inte. Nu vill vi se på den kommer in där. Ballast. To ballaster här. Ja, här då. Och här. Ja. Så här är någon i köre och lång och extra lång. Ja, det var inte mer att ta ut över motorrum. Nej, tror jag inte det. Volvo det är ju känt som familj. Har du stor familj så kör du Volvo. Så enkelt är det. Så da kan vi jo sjekke bak. Ja da. Her er jo fotet ut. Jeg ser jo ingenting igjennom. Spoiler! Her står det Ask Me står det her. Ser du det? Det er sikkert engelsk mat. Or Ask Me. Tatt deg igjen. Her kan du grille potta din. Nå skal du høre her. Loffen din i hvert fall. Så liten luft du har så kan du sikkert det. Ja. Skal vi krype inn her? Ja, vi får se på om man har søbbel eller ikke. Det er så jævla typisk, de er jævla turistene. Helvete, nå er det en mann. Ja, det gjør seg aldri krype, da ser det bra. Bare legg det, så har du det her. Du bare gir på. Ja. Eller noe, vet du. Frostveske, premium. Så ja, har du høyt eller bak i? Hæ? Ja. Ganske fint. Og så har vi noen sånne løker, men vi har noen skavanker. Vi ser det. Så har vi bort det her kaffe. Ja, se her. Han har jo da kjæreste her ut som. Lovis in the air, sikring, skru igjen. Kan være en turisme for villa seg. Han har vært forberedt på langtur, så han har sikring og skrujern og stropp med seg. Ja. Her er hjulene. Det er lurt. Nei, det gikk jo ikke. Det gikk jo ikke. Jo, det gikk. Vi må prøve å slippe deg. Her. Faen, så ligger søv igjen. Åh. De her turister som ikke har bobil, de er bare nyttesløs. Her har vi en til, Luka. Nei. Lot of paper, you know. Stilig! Hva det her ser ut som? Nei, fyr! Ja. Nei, det er kult. Han har vært klar. Ja. Og papir, du vet. Når man ligger i bilen, så må man jo ha papir. Det er jo en fordel. Vi får jo ikke tatt så mye baksetene heller. Nei, må jeg få snurre den, ja, sånn. Så han ikke ser... Det går så bra, så. Tror han vet at vi er her? Nei, det tror han ikke. Du bare tenkte alt sånn som det var. Kan han sikkert ha den gode kvelden, da? Ja. Jeg kan jo forresten informere at klokka er 6 på morgenen. Skal vi ikke tro det om oss, men det er sant. Spredt tid, jo. Det er jo det nordnorske klimaet her. Det er blitt høst. Ja. Nei, det var bare å si takk for vei til oss. Ja, vi har noe mer igjen her. Det er ikke. Her er jo vel... solen! Kan du si her vind? Ja, vind. Det var jo til vind, vet du. Så her er en veltebøyle. Turist i Norge, ikke sant, kommer kjørende. Må jeg velte bøyene.
Nei, da kan vi egentlig bare takke for oss I Medium. Takk for det her gang. Ha det bra. Ha det bra.